Hei folkens, velkommen til en ny video på min kanal. I dag skal jeg spise en pizza der. Med ko. Der. Ja. Det er sjokoladepizza. Sjokoladepizza. Det ser disgusting ut. Ja. Skal vi si sånn utseendemessig fra en til ti? Det ser sykt ekkelig ut. Ja. Altså, for det er null. Ja, du, kanskje en ener. Det er liksom sjokolade. Det er sjokolade ser godt ut. Da. Ok, skal vi bare... Jeg vil begynne. Men det blir... Kjært en der oppi. Så to. Jeg vet ikke hvordan jeg skal ta. Nå får dette stykket ut. Asj. Ok, en. To. Den bunnen var ekkel, men sjokoladesaus, eller pizzasausen på en måte, den var egentlig ganske god. Smakte litt som brownie. Den var ikke sånn sykt ekkel, men den var ikke sånn... Brownie med sånn der sjokolade, varm sjokolade. Æsj, det var ikke så god. Jeg har veldig mye spist den. Nei. Jeg lurer på hvordan hvit sjokoladen smaker. Herre min, se hvor mye han har spist. Det var ikke så ille det. Nei. Men det begynner å være rar. Så, hva gir vi den? Fra en til ti, eller terningkast? Terningkast. Tre. Fyre. Det er litt sånn mellom tre og fire. Ja. Anbefales egentlig ikke. Nei. Ja. Oh, samme. Ok. Ferdig. Henrikas. Hei. Ja, åja. Tre eller fire. Ja, men hvordan er det? Jeg vet ikke. Tre og en halv. Ja. Hvis det går, da. Ja. Tre. Anbefales. Og jeg sier midt mellom. Ok, ha det! Ha det!